Velkommen tilbake til Filmnytt-flåten. I dag er jeg ikke alene. Det er litt kjedelig å være strandet på Nødøy alene. Så jeg har med meg en mann. Hei, hei. Hei. Det er min real life husband og raft husband for i dag. Vi har akkurat sett på One Piece sesong 2 sin teaser-trailer, for å kalle det det. Det er en first look-trailer, egentlig. Den kom for 3 dager siden, og det hadde jeg tenkt vi skulle prate litt om i dag. Fordi Markus, som du heter, Mm. er en bona fide One Piece-fan. Yeah. Så når startet din interesse for One Piece? Mm. Jeg tror vel egentlig at det starta når du starter jo Du finner jo ofte sånn serier av anime som man liker, da, når man er litt yngre. Og så begynner du å utforske mer og mer av verden, og så har du jo da One Piece er jo en av de sier jo liksom det er sånn 3 store som er veldig, veldig lange, som du ender opp med å se på, og One Piece er en av dem. Så den er veldig kjent, og den har holdt på utrolig lenge. Jeg tror, hvis ikke jeg tar sånn kjempefeil, at han Eiichiro Oda, som lager serien, han som lagde animeen, han var vel 17 når han begynte, tror jeg. Så den har holdt på ganske lenge. Ja. Og så bare ta den hammeren, forresten. Jeg kastet et øpp, og det var den bra, ja. Nei, han var litt mørkt. Den faktisk bare tygges på den, jeg kan dra meg. Det var ikke det jeg Ikke tenkte. tatt på øya. Ja. Eh, men det å holde tråden og spille samtidig. Mm. Eh, ja. Vi så One Piece som kom på Netflix. Når kom den da? For 2 år siden? Ja, det er vel noe sånt. Det er vel mellom 1 og 1,5 år siden. Jeg vet ikke om det er så mye som 2, men det kan hende det er 2. Jeg tenker på det ettersom når vi ble foreldre, tror jeg hadde vi babymonitor når vi så på One Piece. Ja, Ja, det vil jeg tro. da er det innenfor de 2 siste åra i hvert fall. Eh, jeg hadde ikke noe forhold til One Piece, men du overtalte meg ikke sånn. Det var ikke veldig vanskelig, tror jeg, så å teste det showet. Og jeg synes faktisk det var kjempegøy. Det minnet meg litt om gode gamle dager, når alle barna i familien satte seg foran skjermen på fredager for å se på Simbad sjøfart. Det er litt samme vibes. Mm. Litt sånn low stakes eventyrgreie. Mm. Som er litt forfriskende etter nei, gud, glem. Som er litt forfriskende etter en del år med veldig high stake Star Wars, MCU, sånne ting, da. Mm. Dette er liksom bare eventyr. Ja. Så ja. First look at season 2. Hva synes du så langt om det? Det ser veldig bra ut. Altså, det ser ut som de holder på kvaliteten, i hvert fall. Kostymene og sånn ligner veldig. Virker som de tar at de respekterer veldig grunnmaterialet, da, og prøver å etterligne kostymer og sånn i forhold til hvordan de ser ut i den originale utgaven. Det er jo litt sånn interessant, for det er jo også litt forfriskende etter Nå er ikke Marvel så kjent for det, men DC og sånn hadde jo også en sånn lang periode der hvor kostymene skulle moderniseres, og alt skulle være litt mer dark og gritty og mer realistisk og bla, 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 bla. Og så var ikke folk kjempefan av det, men så kom liksom
nye Supermann-filmen nå i år, og der var det mer tegneserie-tro kostymer. Mhm. Og her også i One Piece så har de valgt å bruke liksom grunnmaterialene, som jo sterke farver og ganske upraktiske klær ofte. Mhm. Men folk kjenner det igjen og liker det. Ja. Du så jo det også i Deadpool og Wolverine. Det tok utrolig mange år før de faktisk fikk Wolverine inn i det kostymet sitt. Yellow spandex. Men det var jo dritkult når det da først kom på. Og han, i hvert fall når han tar på seg hetta og greier, da. Det var veldig... Ja, jeg skulle akkurat til å si det. Hva er det de sier? Get your special socks out, nerds. It's gonna be good. Det en helt annen del av filmen, men ja. Det passer veldig til den sekvensen. Mm. Ja. Jeg må si, da vi så sesong 1, så var det noen karakterer jeg likte veldig godt. Mhm. Og noen karakterer som litt sånn, that sure is a character. Hvem er dine favoritter? Det liksom vanskelig å si, for de veldig forskjellige, og det kommer jo, jeg sier ikke noe mer om det, men det kommer jo flere karakterer etter hvert som jeg også liker. Ja, altså Så de jeg som har tror blitt announced, jo som vi vet om, jo i hvert fall den, hva heter den igjen? legen, Den lille fyren som kan bli veldig stor. nå teknisk sett beskriver du veldig mange, men tenker du på reinsdyret? Ja. Ja. Det Tony Chopper. Ja. Han fikk jo sin egen, det en han, eller? Det jo en han, ja. Ja. Være pronomenbevisst. Han Han fikk sin identifiseres som han i hvert fall. Han fikk sin egen teaser, Mhm. så han vet vi jo at kommer. De har Ja, tatt den jobben, dustlighet. men han var søt da. Ja, Mhm. begge bomma. Jeg liker han veldig godt også. Han liker jeg veldig godt. Han en interessant karakter, på måten han og så han jo veldig nudelig også, da. Og så vet vi jo ikke så veldig mye mer om nye karakterer enn det egentlig, bortsett fra de vi har sett da, i traileren. Mhm. Vi har sett, var det Miss Wednesday og Miss Valentine du sa? Nei, har ikke sett den karakteren med navnet Miss Valentine ennå. Ok. Men vi har sett Miss Wednesday, for det hun med blått hår som vi ser litt grann. Og så har du hun som kommer blant alle blomstene. Hun kalles for Miss All Sunday. Det liksom kodenavnet som hun introduseres med. Ja, for de i Baroque Works, Ja, de i Baroque Works. som den... Kriminelle organisasjonen som Zorro dreper en person fra første gangen han blir introdusert, for han dreper en person som heter Mr. Seven. Ja. Og der det sånn at gutta har tall som navn, og jo høyere tallet ditt jo sterkere du. Og kvinnene har vel... Jeg tror de sier at det en høytid, egentlig. Men med tanke på at hun ene heter Miss Wednesday, så jeg liksom ikke helt sikker på om det noe med dager, i hvert fall. Il padre... Il te padre... Vi burde jo egentlig kanskje ha gitt en rask recap av hva One Piece når jeg tenker meg om. For i første sesong av One Piece så møter de jo først og fremst Luffy. Og hvem er Luffy? Luffy jo kapteinen på... Jeg vet ikke helt hva jeg skal si på norsk. Stråhattpiratene blir det jo. Og hvem er Stråhattpiratene? Stråhattpiratene det Luffy bestemmer seg for å kalle piratbanden sin, fordi han har oppkalt det etter stråhatten som han bruker.
som han fikk av sin mentor. Shank. Shanks. For øvrig en av mine favorittkarakterer selv. Dem jeg ikke har sett så mye av, så likte jeg veldig godt. Mm. Ja, for Og- premisset er vel egentlig sånn at Luffy har vokser opp i en alternativ verden fra oss. Mm. Der hvor pirater og gum-gum fruits er en greie. Altså, det som han har jo spist en djevelfrukt, er jo det de kaller det. Og djevelfrukter Fruit, sorry. gir deg evner, men det tar vekk evnen din til å svømme, fordi de sier liksom at når du spiser en djevelfrukt, så hater havet deg. Derfor mister du evnen til å svømme, og så mister du også kreftene dine når du er i vann. I vann. Så god, gammeldags hekseforfølgelseteori, og at vannet ikke liker deg hvis du er ond. Mhm. Jeg tror teknisk sett at det er at de definerer det som sjøvann. Jeg husker ikke om Altså, jeg tror ikke du kan svømme i ferskvann, men jeg husker ikke om du mister kreftene dine på samme måte i ferskvann. Det vet jeg ikke. Nei. Men Men i hvert fall, du blir hata av vannet, da. ja. Så Luffy vokser opp i en verden med masse pirater, og pirater som prøver å få tak i gum-gum fruits, og som har et endelig mål. Nei, ikke gum, Devil fruits, sorry. Det er Luffy har gum-gum-frukten. Det er derfor jeg sier det. Altså, Og det endelige målet til de fleste piratene er vel å få tak i The One Piece. Som da er den skatten, i gåsetegn. For vi vet ikke helt hva det er, men de fleste tror at det er en stor, stor skatt, da, som Gold Roger gjenlot seg. Treasure was the friends we made along the way. Det kommer til å bli interessant hvis det er avslutningen på hele showet. Ja, damn it. Luffy som bare ser på Zoro og Nami og Usopp og bare What the f... Ja. Fordi, altså det er jo ikke så veldig rart at det er så mye pirater som det er der, og alle er på marinen og sånn, for hvis du ser på planeten som en helhet, så er den bygd opp egentlig veldig likt som det norske flagget. Hvis du tenker på det røde i det norske flagget, så er hver av de en egen sjø, som dekker liksom hele planeten, så det er nordblå, sørblå, vestblå og østblå. Og så er Og det- streken i midten land, da, eller? Den vertikale streken, som da er den blå. Den vertikale streken blir teknisk sett den blå og den hvite, men det er den største landmassen på planeten, som er liksom en ring som går rundt planeten. Ok. Utover det så er det bare masse øyer og sånn, spredd rundt omkring. Så har du den horisontale streken. Der er det blå, er The Grand Line, da, som er der hvor Luffy og de vil dra, for det er der et eller annet sted OnePiecen ligger. Men det er også liksom det mest spennende delen av hele sjøene du kan være på, da. Det er der det er mest eventyr, mest fantasi, mest sånn ting å finne og gjøre. Og så har du den hvite streken som da går horisontalt. Du kan ikke gå direkte fra en av de store blå hava og inn på Grand Line, den normale veien. Du må liksom til et startpunkt, da. Så du må ta hele den, fordi den er kutta av noe som de kaller for et calm-belt, hvor det er masse sjøuhyr. Sånn som à la den som du ser som i den første episoden med Luffy og Shanks. Den som spiser arm til Shanks, ja. Spoiler for sesong 1, men jeg regner med at hvis dere satt dere ned til å se på en sesong 2-trailer-update om
One Piece, så har dere sett sesong 1? Ja. Jeg prøvde å ikke si det, men jeg var Ja. liksom litt sånn Da var det du som spoila, ikke jeg. Ja. Det er jeg som ødelegger alt sammen, som vanlig. Mm, Har du nok til å lage et sånt litt anker? ja. Ja. Så det er sånn planeten deres da er bygd opp. Så enn så lenge i sesong 1 så har de kun vært der hvor de starter, som jeg nå skal jeg skal bare dobbeltsjekke faktaene mine her, så jeg ikke sier helt bak mål. Mm. De starter i East Blue, så i østblå, Mm. kalles det der hvor de starter. Det er der det er der øya til Aladdin som du ser er da. Blant annet Luffy sin hjemøy, som heter Windmill Village, altså vindmøllebyen. Og Village oversett til by. Landsby. så det er også der øyene til Nami og Usopp og Alle de er i østblå, ja. telles Baratie som en øy? Nei, det er jo en båt. Ja. For det er jo et svært, svært restaurantskip. For der møter vi flere av mine favorittkarakterer. Hva heter hovedkokken din? Seff. Steff. Jeg liker Steff veldig godt. Og så liker jeg Sanji veldig godt. Men også Baratie er jo i sesong 1 sånn det store et av de store øyeblikkene for Zoro når han slåss mot Mihawk. Mm. Og Mihawk liker jeg også veldig godt. Hadde jeg liksom vært tenåring, så hadde jeg hatt plakater av ham på veggen. Han treffer mine interesser veldig. Goth Edgelord. Goth Edgelord, ja. Tenårings-Eline hadde vært helt wow. Da synes jeg bare han er kul. Han har veldig kul bart. Altså, han heter jo hva da, Dracule Mihawk, så han er jo litt basert på Dracula. Ja. Ja da, tenårings-Eline, som sagt, hadde prydet seg. Eller Dracule Hawkeye Mihawk. Det er vel det fulle navnet hans. For jeg tror Hawkeye er et kallenavn. Han ser jo vel først i serien når han driver og massakrerer en hel flåte. Hvis man vil ha karakterer som ikke dreper folk, som liksom sine go-to-folk, så burde man ikke se One Piece. Jeg tror alle dreper noen på et eller annet tidspunkt. Bare så du Jeg har ikke søt at spyd. du spiser båt. Jeg har ikke noe spyd. Jeg kan ikke gjøre noe skade på. Så litt de står der og bare Åh, my boat. Se på denne nusselige lille haien som spiser båten. Ok, så sesong 2. Hva leder du deg til? Det er mye spennende. Nå skal jeg gjøre mitt beste og trå veldig varsomt, så for nå skal jeg ikke spoile. Nå skal jeg holde meg til det vi kan se i traileren, eller i teaseren. Så vi ser jo i hvert fall 4 nye karakterer, som ser veldig bra ut. Han med de 2 sigarene, hva heter han? Smoker, det er Of course. Jeg tror han er captain. Han er kaptein Smoker, tror jeg, er rangen hans. Gotta appreciate it, you smokes 2 cigars at a time. Han har et ekstremt nikotinproblem. Antagelig. Og så ser vi jo en kjempe
som Bragi, tror jeg. Det enten Bragi eller Dory. Det ett av de to navnene. Jeg tror det Bragi. Som vi mest sannsynlig da får se på et eller annet sted. Vi vet jo ikke helt hvor. Eller jeg vet, men spoilers. Og så får vi jo se to karakterer til, som da Miss Wednesday, som hun med blått hår, og så har du Miss All Sunday, som hun som kommer med de blomsterbladene når hun åpner døra. Oh, that's good. Thank you. Det karakterer vi får se da, og de ser veldig korrekt utseendemessig. Jeg spent på å se hvordan skuespillerne gjør det, fordi jeg veldig imponert av skuespillerne som de hadde i sesong 1. Ja, de har truffet ganske riktig, virker det som. Jeg har jo ikke sett animen, men med den energien skuespillerne kommer til rollene med og sånne ting, da. Ja, jeg vet ikke om jeg tør å prøve meg på navnet hans en gang, for jeg føler at jeg kommer til å slakte det, men han som spiller Luffy, han utrolig lik på oppførsel, og han ligner litt, og de har valgt en egentlig veldig god karakter der. Når jeg så han som Luffy, så ble jeg litt nysgjerrig, og så jeg hva annet han var i, og da så jeg han i en annen serie. Og jeg likte den der også, så han en veldig god skuespiller. Så virker det som om vi har jo sett litt på One Piece sin offisielle TikTok-kanal. Og der ser du at han driver og løper rundt og pranker de andre og sånn. Det virker også ganske sånn in character. At han driver og løper rundt og tuller på sett og sånn. Ja, det virker, altså, han jo utrolig sånn, karakteren hans jo veldig sånn, vennskap veldig viktig for han. Så det jo som familien hans, da, crewet hans. Men hans store kjærligheter liksom The One Piece og mat. Han eter som et svin. Ja, han lovte vel også i den siste updaten sin på TikTok at han skulle spise masse i sesong 2. Mens hun som spiller Nami, Emily Rudd, heter vel hun. Virker som hun litt mer seriøs. I virkeligheten, eller? Ja, i virkeligheten. Som også kanskje har truffet litt godt, sånn noen som tar jobben litt mer seriøst. Kan jeg ta den poteten her? Nei, det poteten. Okay. Ja, og hun virker også som hun en utrolig fan, for hun hadde litt sånn engstelig for å spoile for sesong 1 nå, hvis folk ikke har liksom kommet seg så langt, men hun hadde en scene i sesong 1 som veldig kraftig, som hun grua seg litt til å spille inn, for det en av de scenene som liksom alle fansen da tar veldig seriøst, men jeg synes hun gjorde en utrolig god jobb. Ja. Når hun spilte den scenen. Jeg tror vi kan bare spoile sesong 1, altså. For du tenker på når de skal redde byen hennes, ikke sant? Når de skal redde byen hennes, ja. Når hun faktisk spør om hjelp. Det en utrolig mektig... Du kjenner den, i hvert fall i animeen, så kjenner hun veldig hardt måten hun spør på. Og jeg tror hun gjorde en veldig god jobb på å få det fram i live action også. Ja. Hvor såret hun og hvor tungt det for henne faktisk, fordi hun alltid har vært sånn at hun må passe på seg selv, og hun må liksom
det er hennes jobb å ta hånd om alt, og hun kan liksom ikke be om hjelp. Så når hun først ikke har noe annen utvei og er tvunget til å be om hjelp, så er det er veldig kraftig, da. Og jeg synes hun gjorde en veldig god jobb å få det fram, og jeg synes han som spiller Luffy også gjorde akkurat sånn som han skal gjøre der. Det er generelt en veldig morsom verden. Mm. Det synes jeg. One Piece-verden. Det er som sagt, det er low stakes. Det er folk som er på jakt etter pirate treasure og magiske frukter, som gjør dem bedre i sin jakt på pirate treasure. Og de har snegler som de bruker som telefoner, som er noe av det Som de beste jeg noen gang har sett. Som de bruker for all form for kommunikasjon. Ja. De telefoner var Du det ser- kule. Hvis du ser hvis du har sett, de lagde en sånn knøttliten teaser før de skulle ha den Netflix live-eventen, var det vel? Hvor de alle bestemte seg for å ha en sånn koselig filmkveld, og det er det som er premisset på den lille teaseren. Og da drar de fram en sånn filmprojektorsnegle, som faktisk eksisterer i animeen, så det var Så det er De eksisterer på ordentlig. Dette er nok et eksempel på at hvis man velger å følge stilen til det man adapter, da, som det er en anime, en tegneserie, hva som helst, og følger det helt ut. Virkelig så bare, ok, drit i at det kan føles teit, så vi gjør det bare. Det blir det faktisk veldig bra, altså. Det var liksom før å ta den sjansen. Ja. Eller det kan bli veldig bra i noen tilfeller, det er ikke alltid, men den Nei. her ble veldig bra. For de hadde Nei, holdt den litt sånn, hva skal vi si, tullete stilen, hvis jeg får lov til å si det sånn, barnslig kanskje, men de har gjort det på en seriøs måte. Som i de har tatt den barnslige stilen seriøst. Ja. Altså, de har jo gjort små bearbeidninger og sånn litt her og der, men det er jo I bunn og grunn så er det sånn animen er. Altså, de eneste som de har liksom småjustert på, er ting som til dags dato og i et live-utgave ikke hadde passet seg. Som, for å ta et lite eksempel, da, at de har vannet ned Sanji lite grann. Ja. Det Fordi var nok et han- valg. Ja, for han originalt sett er helt kvinnegæren. Til den grad at det er liksom, ok, han må anmeldes. Ja. Altså, i vår verden hadde han blitt anmeldt. I den verden så blir han vel banka opp. Så det er jo en ting. Og altså, det er jo også en gammel serie i gåseøyne. Den har jo, som du nevnte tidligere, vart veldig lenge. Ja. Så det er jo ikke alt som passer seg lenger. Fordi hva folk synes er akseptabelt, og hva folk kan godkjenne fra en karakter, endrer seg jo med tiden. Og godt er det, for det betyr jo at vi endrer oss også som mennesker. Så noen ting må man jo forandre på med tiden. Ja, og så er det jo en litt annen kultur. Fordi du må jo forvente deg litt forskjell når du kommer fra en annen del av verden, så er liksom det er litt andre levemåter og litt annen sånn
måte å se på ting, da. Ja. Absolutt. Um, bare fokusere på research et øyeblikk. Vi har ikke fått gjort sånn kjempemye på flåta. Nei. Jeg har litt fokus på flåteutvidelse noen minutter. Vi må jo bygge en filmnyttflåte, synes jeg. Så at vi kan, vi kan, du og jeg og vi to kan invitere flere folk ombord etter hvert. Av intervjuene våre her. Mhm. Kom hit til den her ene firkanten med flytende treverk, hvor vi kan stå og snakke og bli bitt av en hai. Det er litt Det er litt kjedelig. Yes, vi er tilbake. Vi har utvidet bitte lite grann. Vi fant ut at det er helt umulig å utvide flåten samtidig som vi prater, for vi klarer ikke å gjøre to ting samtidig. Eller hva? Ja. Ja. Stå og fiske, så jeg ble litt distrahert. Ikke sant? Det er to ting på en gang. Fiske og prate, det går ikke. Ja. Det eneste vi egentlig tenkte vi skulle si før vi avslutta, var at Eiichiro Oda, som er skaperen av One Piece, er jo med delvis på jeg vet ikke om han er med på produksjonen, han er jo i hvert fall på sett innimellom, da. Ja, og så spør de om råd, Ja. og hvis de har liksom spørsmål om ting de vil forandre litt fra originalen, så spør de alltid han om hans mening, og om det er liksom greit for han, da. For de vil ikke gjøre noe uten hans velsignelse. Litt mer respektfull håndtert enn Rings of Power, for eksempel. Ikke at de starter på Rings of Power igjen, men ja, ikke fordi det er vanskelig å spørre Tolkien hva han syns akkurat nå, men alle de Tolkien-skålerne som de ga sparken, kunne du eventuelt... Nei, jeg skal ikke begynne. Ja. Det er det ene. Han viser jo ikke ansiktet sitt, så hver gang han er med i en video, så er det sensurert. Ja, det er en animert tegning av en fisk. Ja. Så det er ingen som egentlig vet hvordan han ser ut. Det må være litt digg, Tror jeg. hvis du er litt så rik og egentlig berømt, og så ikke noe til liksom tenke på det. Det er nok nøyaktig derfor han gjør det. Nei, jeg bare tenker sånn, han kan jo liksom dra på hvor han vil, midt i fanmassen, og ingen vet at det er han. Deilig. Antakelig. En annen ting vi skulle nevne før vi logget av, var Lego-settet. Det har kommet innmari kule One Piece Lego-sett. Som dere sikkert skjønner, så er både jeg og Markus hva skal vi si? Huge nerds. Yes. Ja. Så vi har blitt enige om at vi godt skulle tenke oss et ekstra rom i huset bare til Lego-sett. Jeg kunne godt tenke meg Baratie blant annet. Da. Jeg vil gjerne ha Going Mary i hvert fall. Going Mary hadde vært kult. Jeg så faktisk en video her, apropos Eiichiro Oda, hvor de hadde tatt med alle Lego-settene, så han fikk se på dem og leke med dem. Ja, jeg så det, ja. Han var så fornøyd. Det hadde jeg vært også. Jeg forstår. Her, sist for ikke minst. One Piece, sesong 1, terningkast. Ja, jeg i hvert fall vil gi den en 6-er. Terningkast 6. Og var hodet ditt innstilt på sånn 9 av 10-skala, og så sa jeg terningkast, så når du sa 6, så var det så, what? 1 av 10, men ja, toppscore. Vet du? Toppscore. For meg
Ja, 5 vel? Jeg synes det er kjempebra, for det er liksom noen områder der det er sånn, oi. Altså 5 vil jeg si fra deg er det veldig sterkt. 5 fra meg er sterkt, vet du. Jeg gir jo ikke 6 hvis ikke ting er perfekt. Nei, altså, Til og med Deadpool og Wolverine synes jeg er vanskelig å gi en 6. Og det er vel en av mine favorittfilmer gjennom tidene, tror jeg. Ja. Den det er pærer. jo 1, 2, 3. 6, 6, 6. 10 av 10. Altså, du kan jo alltid komme med argumenter at det er kanskje noen ting som jeg kunne tenke meg at de gjorde annerledes eller sånn, men jeg syns ikke at det nødvendigvis trekker ned terningkastet for meg, fordi at det er en serie som jeg vil anbefale alle. For det er jo, du merker jo det med Du er jo ikke sånn kjempefan av animasjonsstilen, men OnePiece er såpass god historie, så jeg ville jo liksom at du skulle få oppleve den. Og da er jo det her ypperlig at det er så likt, men du da slipper unna animasjonsstilen som du ikke er vel så fan av. Nei. Så jeg synes, ja, det er kjempegøy at jeg ble introdusert til den verden der. Og vi introduserte jo også nevøen vår for det, og han synes det var dritgøy, og han er jo, og da 25 år yngre enn oss. Så det er jo en vidtreffende serie. Og jeg tenker liksom ikke sånn, når jeg ikke gir den full pott, så er det ikke det sånn, å nei, men den er ikke tungtveiende nok. Jeg vurderer den ut fra det den er, som er en eventyrserie som ikke liksom skal være noe du skal sette deg ned og tenke gjennom etter du har sett. Det er en eventyrserie som du sitter og ser på og koser deg med i øyeblikket. Det er bare ting inni serien som jeg synes kunne vært bedre innenfor dens premisser. Innimellom. Derfor så går den ikke full pott. Det er litt sånn skuespillerprestasjoner innimellom og sånne ting. Men generelt, kjempegøy. Så da sier vi takk for oss. Jeg tror jeg skal invitere Markus med igjen, så jeg faktisk får utvidet flåta litt, for han vet litt mer om hva han driver med i det spillet her. Det gjør ikke jeg bestandig. Jeg mister tråden for fort. Eller letter i vannet og blir spist av den her. Men takk for oss. For For deg, Markus. Takk for meg. Takk for at jeg fikk komme. Takk for at jeg fikk fiske. Ok. Ha det.